kanskje kikke ut av vinduet ned på gruta og se hvor de reiser seg. Og så kan man komme til frokostmøter som dette. Dette den fjerde uken som vi har kjørt med i høst, og vi kommer til å få tilbake også. I tillegg så det fustersamtaler, filmvisninger, og frem til jul også juleverksted på sommer i Oppenbart. Men i dag digitale veivalg for Kjøntingsnasjonalmuseet som står på agenda. Hvordan planlegger vi for en fremtid i sommer? Mannen her Jan Fredrik Sjøvik, som IKT-sjef i Nasjonalmuseet. Så, vær så god. Takk, Eva. Jeg heter Jan Fredrik Sjøvik, og jeg IKT-sjef. Jeg har vært ansatt i Nasjonalmuseet siden 2013, så jeg har ikke vært der lenge, men det har skjedd veldig mye på kort tid. Jeg skal fortelle litt om hvordan vi jobber med det digitale, og hva vi prøver å få til. Jeg har bakgrunn fra privat næringsliv, og jeg synes det veldig spennende å få være med å forme fremtidens Nasjonalmuseum på den måten. Og det privilegiet er å få være med på den prosessen her. Det innebærer også et stort ansvar. Det noe som både jeg og gode kolleger kjenner på hver dag gjennom krevende, men veldig interessant arbeid. Planleggingen av et nytt museum, det jo også en god mulighet til å stoppe opp litt og se, skal vi justere kursen noe? Og forsøke å gjøre ting på en litt bedre måte enn før. Vi har veldig høye ambisjoner for det nye museet, og vi satser målrettet på å ta i bruk den teknologien og de digitale løsningene som kan være med å bygge under vår visjon om å skape nye generasjoner av kunstentusiaster. Men det vi vet, det at både teknologi og digitale løsninger, det en veldig stor bevegelse og utvikling, og det berører også kunstmuseene i veldig stor grad. Og vi anerkjenner også det at oppdagelsesreiser i kunsten i fremtiden også vil være innenfor et digitalt landskap, ikke bare et fysisk. Og det vil være en reise der digitale tjenester og innhold vil spille en rolle, både i utstilling, utenfor museet, og på de enhetene som publikum har med seg inn i museumsbygget. Men hva skal så fremtidens museum gjøre? Og hvilke politiske føringer det vi berøres av? Vi kan se på stortingsmelding 49, som handler om fremtidens museum. Og der går det frem at vi skal bruke det digitale aktivt for å ta vare på kulturarv for kommende generasjoner. Det digitale skal brukes for å fremme demokrati og identitet ved å gi flest mulig tilgang til et bredt spekter av kilder til kunst, kultur og kunnskap. Det digitale skal brukes til å fremme opplevelse, læring og kunnskap ved å legge til rette for aktiv formidling av informasjon tilpasset ulike målgrupper. Og denne meldingen understreker også at den videre utviklingen av museenes digitale virksomhet krever en målrettet satsing på både kompetanse, en digital infrastruktur som robust, veiledning, standarder, etablering av god praksis og også tilstrekkelig arbeidskraft for å møte det tilbudet som vi konkurrerer mot. På Stortingsmelding 24, den såkalte digitaliseringsmeldingen, oppsummerer status for museenes digitale arbeid på denne måten. Museumsektoren har utløst bare en liten del av det store potensialet som ligger i digitale verktøy. Det store utfordringer og store muligheter som ligger foran oss ved bruk av digital teknologi. Og vi ser jo at i alle delene av museenes arbeid så brukes teknologi aktivt, både i samlingsforvaltning, formidling, forskning, og det der behov for rask og effektiv tilgang til samlingene. Og avslutningsvis, en gjennomgående digitalisering vil være til nytte, både for museene selv og for andre brukere. Jeg vil si at den her var relevant i den perioden her, og den like relevant i dag. Og utviklingstakten, den har ikke sakket av, det heller eskalert. Så den her tar vi med oss videre også som en del av grunnlaget for det arbeidet vi gjør fremover. Så her må vi henge med. Stortingsmelding 23 om visuell kunst, den peker på en del muligheter og trender innenfor digital formidling og brukermedvirkning, og den oppfordrer museene til å styrke arbeidet med dialogbasert formidling i digitale kanaler. Den snakker også om kunst basert på nye medier og ny teknologi. Elektroniske eller digitale kunstuttrykk utgjør en viktig del av spesielt samtidskunsten. Og den peker på at de aller fleste
Kulturinstitusjoner har i de siste årene tatt i bruk digital teknologi for å formidle innholdet sitt og tilbudet sitt på nye måter for å øke kontakten med publikum og få publikum med. Og de nye kommunikasjonsverktøyene, de skaper arenaer for deltakelse. Og sist så nevnes det at Nasjonalmuseet for kunst, arkitektur og design, som den tyngste aktøren på feltet visuell kunst, den får da en bred omtale, og det påpekes hvilke muligheter et nybygg på Vestbanen representerer både for vår institusjon, men også for hele kunstfeltet. Og det litt det vi kommer inn på senere også. Men felles for stortingsmeldingene, det en beskrivelse av alle mulighetene og det potensialet som ligger i de nye medier og ny teknologi for museene. Men hva var status rundt den tiden her, fra 2012 og videre? Jeg begynte som sagt våren 2013, og jeg presenterte følgende situasjonsbilde til ledergruppen. Nasjonalmuseet. Stort utnyttet potensial i teknologien. Det var mangel på formelle rutiner og prosesser for IT. Hvordan IT internt skulle håndteres var ikke veldig godt avklart. Det var en mangelfull styring av IT-funksjonen. Vi hadde leverandører som ga oss tjenester og produkter, men de hadde ikke den ytelsen som man kanskje forventer. Og det var et stort etterslep på den tekniske plattformen som vi hadde, og den tilgjengelige programvaren som vi hadde tilgjengelig. Og det var en mangel på verktøy for samarbeid på tvers av virksomheten. Det er veldig høy kunnskap i avdelingene, og det var gjort veldig gode prosjekter rundt det digitale i avdelingene, men det var en mangelfull koordinering. Koordineringen kunne helt klart vært bedre. Og det var et stort behov og ønske om å heve de digitale ferdighetene og kunnskapen. Og det var en erkjennelse at vi må bruke tiden fornuftig frem mot Vestbanen. Nå må vi sette i gang modernisering. Men selvfølgelig, det her ikke noe som unikt for Nasjonalmuseet. Jeg har tett dialog med mange museer i Norge, og det her de fleste faktisk Dette sikkert noe som en del av dere også andre kjenner igjen. Men likevel så var vi i Nasjonalmuseet veldig heldige med at det var en unison enighet fra de ansatte og ledergruppen og direktøren, at dette et område som krever spesielt fokus og målrettet innsats. Og derfor ble det igangsatt et stort arbeid med å jobbe frem planer om hvordan vi skulle heve både kompetansen vår og nivået på løsningene, og dermed sørge for at virksomheten klar til å ta i bruk det nybygget på Vestbanen og bli et museum for hele landet. Vi skulle ikke flytte den gamle organisasjonen med de gamle verktøyene og prosessene inn i et nytt bygg. Her skulle vi gjøre noe annerledes. Så sent 2013 så ferdigstilte vi en IKT-strategi, delstrategi IKT. Den hadde et internt fokus, den var på rundt 40 sider, og den omhandlet i stor grad verktøy og prosesser. Og den slo også fast at alt IKT-rettet arbeid skal gjennomføres med spesielt fokus på bygget på Vestbanen, og hvordan vi skal være klare til å ta imot dette nybygget. I 2014 så ferdigstilte vi en større rapport, rundt 200 sider, som tok for seg hvilken grad dagens kjernesystemer for museumsprosesser, selve museumsmotoren vår, kan du si, i hvilken grad det var godt nok for å dekke behovene våre i dag og i årene fremover mot nytt bygg, og også hvilke alternativer vi står overfor. Og sist, i 2015, så arbeidet vi frem vår digitale strategi, som på mange måter et levende dokument, som beskriver hvordan vi bør møte eller ikke møte publikum med digitale løsninger, og hva vi må gjøre for å møte publikums forventninger til et moderne museum. Publikums vaner og bruk av teknologi endres veldig raskt. Det en utfordring som vi kjenner på. Og hvordan skal museet forholde seg til det her? Noen eksempler på nye tjenester som har kommet bare de siste årene, og som mange kjenner til. Hvordan kan vi planlegge når det kommer så mye nytt? Nye kanaler for å formidle innholdet sitt, kommersielle løsninger som feier tidligere løsninger og nasjonale fellesløsninger av banen. Kan vi lage en strategi for dette? Er det relevant å ha strategier med lange tidshorisonter?
Trenger vi mange strategier? Trenger vi å kaste vekk strategiene og heller jobbe ut fra scenarier om hva som kan skje? Det vi valgte, det var faktisk å lage en strategi, men det vi ser at vi har endt opp med noe som konsepter for hvordan vi kan tilpasse oss en raskt skiftende verden. Vi ser at publikum de frotser jo i nye, smarte sosiale tjenester og multimedialt innhold som blir levert på akkurat den måten de ønsker, på de enhetene de ønsker til enhver tid. Men i hvert fall publikum, de etterlyser innhold og løsninger som beriker kunsten vår, og som kan gi en opplevd merverdi, som lett tilgjengelig, holder høy kvalitet, og som fritt for restriksjoner om hvordan de kan bruke det digitale innholdet. Helt overordnet så sier vi derfor at vår digital strategi, der skal vi tilby digitale opplevelser som øker publikums glede og forståelse av de visuelle kunstarter. Den skal utløse nye tanker og invitere til deltakelse. Publikum skal trekkes inn og være med og skape. Publikum skal få enkel tilgang til den informasjonen de ønsker, og også tilgang til den informasjonen de ikke visste de ønsket. Og det skal oppfordre publikum til å utforske dypere innhold, og det skal legges til rette for at de kan bevege seg mange lag innover i innholdet og lære. Og innholdet skal presenteres gjennom et elegant og funksjonelt grensesnitt. Uansett hva slags enhet du har, uansett hva slags flate du bruker, så skal det oppleves som elegant, funksjonelt og lett å bruke. Og det skal være tilgjengelig på de plattformene og nettstedene som publikum allerede er kjent med, og som de allerede bruker. Og sist, den digitale verden som de møter inne i museet, det skal i hvert fall oppleves som at det er knyttet til den samme verden som de har utenfor museets vegger. Det skal være en naturlig link mellom det som er på nettsidene våre, det som tilgjengeliggjøres på apper og det som skjer i utstillingslokalene. Det skal være en naturlig sammenheng. Og disse prinsippene, de går på tvers. På tvers av alle presentasjonsflater og plattformer. Og det vil være gjeldende både på nettet, på mobile enheter og on-site i museumslokalen. Apropos on-site, her ser vi da stasjonsmesterbygningen her hvor vi er nå. Og bak er planene for det nye Nasjonalmuseet. Det er et enormt stort bygg, 54.600 kvadratmeter med 13.000 kvadratmeter utstillingsareal. Grovt regnet så er det 1000 rom som i større eller mindre grad skal ha digitale løsninger og infrastruktur. Det vil være 28 møterom, grupperom. For å korrigere meg, men det er 102 rom til de faste utstillingene, de permanente utstillingene. Og i denne alabasthallen så vil det være omkring 2800 kvadratmeter til de skiftende utstillingene, i tillegg til et par rom lenger ned i etasjene. Og det vil være en rekke rom der det multimediale får et større fokus. Men vi har sagt tidlig at IKT-systemene, de skal legge til rette for en utstrakt bruk av digital formidling, selvbetjening og orientering. Og i tillegg så er det en målsetting at publikum skal ha en stor grad av involvering, interaktivitet og også egenproduksjon. Så derfor så må Nasjonalmuseet sørge for at vi etablerer i samarbeid med Statsbygg, at vi får solide, fremtidsrettede, attraktive og brukervennlige løsninger. Men der ligger også noen utfordringer. Skal vi dekke behovene slik vi ser det i dag? Skal vi dekke behovene slik vi ser det om 3 år, 5 år, om 10 år? Og hvordan skal vi prioritere? Skal vi satse på det som er driftsikkert, velprøvd, utprøvd i en årrekke? Eller skal vi satse mer på det som er tilgjengelig nå som prototyper nærmest? Det er klart det er et tidsperspektiv her. Satser vi på det som er tilgjengelig fra 2012 til i dag, så vil det være 10 år gammelt når vi åpner nytt museum. Og hvor digitale skal vi egentlig være? Vi skal jo understøtte og berike kunstverkene våre, men kommer det digitale til å stjele mye fokus? Og skal vi sørge for at publikum kan få et rom her hvor de da ikke møter noe digitalt, et digitalt pusterom nærmest? Det er også diskusjoner som vi har løpende. Er det digitale en løsning her, eller kan vi gi et pusterom, at vi gir publikum mulighet for en digital detox når de møter museet? Også en mulighet. Men i hvert fall,
Det vi har kommet frem til som et minimum, det at vi kommer til å satse på å prøve å få utarbeidet en mest mulig fremtidsrettet infrastruktur. Har vi infrastruktur her, som solid og fremtidsrettet, så kan vi gjøre endringer i bygget, i systemene, i utstillingene. Så et eksempel på det at vi har nå prioritert å ha høyhastighetsfibernett inn i alle utstillingslokalene. Bestemmer vi oss for ikke å ha noe digitalt, greit, da fiberen skjult i vegger og gulv. Bestemmer vi oss for å ha en høyteknologisk installasjon, så det også lagt til rette for det. Så det har vært en målsetting hele veien her i planleggingsarbeidet, og sørge for at vi ikke låser oss til løsninger som vil begrense oss senere. Og Nasjonalmuseet, vi har også prøvd i størst mulig grad å involvere oss, og sørge for at våre brukerhensyn og det som publikum forventer, at det blir tatt hensyn til i arbeidet med Statsbygg og de dokumentene som utarbeides der i tilknytning til anskaffelsesprosessen. Vi har også etablert en rekke ressursgrupper, interne ressursgrupper. Det da ressursgrupper som skal jobbe med ulike aspekter av virksomheten vår, og der har vi også en egen gruppe for det digitale. Sørge for at vi har en enighet om hvordan vi skal bruke teknologien, og hvordan denne teknologien også kan brukes av de andre ressursgruppene. Men hva kan de digitale opplevelsene da være? Det ting vi selvfølgelig jobber med. Men vi kan jo ta en liten kikk på hva de store museene i utlandet gjør. Her et lite knippe interaktive løsninger. Her har du da apper, det kart, interaktive audio- og videoguider og spill. Det ting som har fått fotfeste i de store museene der ute. Og det forventes jo gjerne at museene har noe annet i tillegg til gratis wifi. Man kan også se for seg små skilt, digitale skilt, der du erstatter den tradisjonelle QR-koden eller beskrivelsen av verket med at du kan bruke smarttelefon eller en annen enhet for å få opp flere lag av informasjon om det verket du står foran. Smartklokker, smarttelefoner og andre ting som kommer. Smarte audioguider er også nevnt. Audioguider som har støtte for mange språk, som har fargeskjerm, videostøtte, og som vet hvilket verk du står foran, fordi det har innbygd posisjonering. Det på vei til å erstatte den tradisjonelle audioguiden, eller supplere i det minste. Og her har man også muligheten for å ta med seg det man liker fra utstillingene tilbake, og se videre på det når man kommer hjem, ved at man enten deler det på sosiale nettverk, eller at man liker det, og at det blir en del av din egen online samling når du kommer hjem. De flinkeste museene, de prøver også å skape engasjement, ved å la publikum skape noe selv. Her et eksempel fra Rijksmuseum i Amsterdam. Her har de lagt veldig godt til rette for det. Dette det såkalt Rijksstudio. De har tilgjengeliggjort over 200 000 digitaliserte verk i veldig høy oppløsning. Og de lar da publikum lage sin egen Rijksstudio, hvor de da kan bla fritt i samlingene og kuratere sine egne online gallerier og samlinger. Så det er også noe som brukes av kuratorene i ettertid for å se hva slags interesser publikum har, og om det noe man kan bygge videre på til sine egne utstillinger. Her et eksempel, en nytolkning av The Milkmaid. Hun har da blitt gjenskapt som The Champagne-maid, litt sånn skråblikk på disse dager. I hvert fall Rijksmuseum, de har hatt veldig stor suksess med det her, og de har oppunder 300 000 publikumskuraterte utstillinger på sine nettsider. Fantastisk. Og flere museer eksperimenterer også med ulike løsninger for å la personer med fysiske begrensninger besøke museet. Her et eksempel. Og vi ser også at tilgjengeliggjøring av samlingene sine på store digitale flater og legge til rette for søk og presentasjon av samlingene er veldig, veldig hot. Dette et eksempel fra Cleveland Museum of Art, kalt det Collection Wall.
Men likevel, det en del løsninger som interessante når de lanseres, men som etter kort tid ikke lenger så spennende. Da har man investert veldig mye i hardware og produksjon av installasjoner. Eksempelvis iPads var veldig interessant i 2010. I dag det kanskje ikke så hot lenger. Men vi har en utfordring rundt trender. Vi må være til stede og ha et tilbud når det nye teknologier som gjør sitt inntog. Men for å få til det her, så tenker vi at vi trenger en samarbeidsplattform. Vi må ha et sted hvor vi kan slå våre kloke hoder sammen, trekke inn leverandører og andre fagmiljøer, at museene kan jobbe sammen, sånn at vi kan klare å få ut det potensialet som ligger i den nye teknologien. Vi har da sammen med TelArt, som et amerikansk-nederlandsk selskap, jobbet frem et konsept sammen med Nasjonalmuseets ansatte. Jobbet frem et konsept som vi kaller Digitalt laboratorium, som jeg skal fortelle litt om nå. Med generøs støtte fra Sparebankstiftelsen DNB, så dette et prosjekt som kanskje det største av de langsiktige digitale enkeltsatsingene i norsk museumsektor innenfor det digitale. Og det et helt nødvendig digitalt kompetanseløft, både for oss, men også for hele museumsektoren. Og i denne satsingen som kalles Digitalt laboratorium, så det tre elementer. Det ene kompetanseløft, og det andre deling og samarbeid i sektoren, og det tredje future-proofing av det nye bygget som vi nå rett ved siden av. Og vi kommer da til å følge i sporene etter de store utenlandske museene som vi ønsker å sammenligne oss med, sånn som SMK i Danmark, Rijksmuseum i Amsterdam, MoMA, Tate, V&A og The Met. Hva så Digilab? Digilab en samarbeidsplattform ved Nasjonalmuseet som skal utforske og utnytte teknologiens fulle potensial for å oppnå visjonen vår om å skape nye generasjoner av kunstentusiaster. Vi skal være en sterk bidragsyter til museumsektoren innenfor digital utvikling. Vi skal sørge for at vi får tilgjengeliggjort alle typer digitalt innhold som vi har til et bredt publikum. Og vi skal gjennom det digitale øke gleden og forståelsen av de visuelle kunstartene. Og vi skal etablere et sterkt samarbeid og dialog med publikum og invitere publikum inn til å være med og skape noe nytt. Vi skal bygge på tidligere erfaringer, og vi skal samle alle pågående og planlagte digitale prosjekter som vi har, og kanskje også dere har, til et samarbeid. Og vi skal utvikle, samle og dele den kunnskapen og verktøy og beste praksis til internbruk, men også til eksterne parter. Gjennom arbeidet med Digilab så har vi prøvd å skissere opp en rekke prosjekter som vi skal jobbe med. Men enda viktigere det å se på hvordan skal vi se på nye initiativer, og hvordan skal nye initiativer for det digitale vurderes. Så det vi har gjort at vi har satt opp da en gruppering. Det såkalte temaer. Dette temaer som alle prosjekter skal kjøres igjennom for å få mer ut av prosjektene. Helhetlig opplevelse. Vi ønsker at det digitale skal legge til rette for en helhetlig publikumsopplevelse, såkalt tjenestedesign. Vi skal sørge for at alt vi gjør skal snakke sammen. Det skal være en helhetlig tankegang rundt det. Det som skjer på nettet, eller i utstilling, eller på devices, det skal være en del av en helhetlig publikumsopplevelse. Vi skal sørge for kunnskapsbygging og deling, og da må vi også vurdere hva slags kunnskap det vi faktisk besitter i dag, og hvordan skapes ny kunnskap, og hvordan dokumenterer vi den kunnskapen, og hvordan sørger vi for at ny kunnskap kommer andre til gode. Vi kommer til å jobbe med digital innholdsproduksjon, bevaring og formidling. Og igjen, hvor det innhold faktisk skapes i virksomheten vår? Hvordan skal vi strukturere alt innholdet? Hvordan skal vi bevare det i et tusenårsperspektiv? Og hvordan kan vi gjøre det innholdet tilgjengelig? I dag det en veldig liten del av innholdet vi har, som vi faktisk klarer å dele. For det på ulike formater i ulike systemer. Det derfor dette så sentralt. Datainnsamling og analyse. Det klart, alt som skjer av publikumsaktiviteter i utstillingene,
er jo noe som, som vi kan få mer informasjon om. Er det noen zoner I utstillingene som ikke besøkes? Hvor lenge står publikummerne faktisk foran de ulike verkene? Hvor mange besøkende har vi I løpet av en dag? Hva slags teknologi det publikum tar med seg inn I utstillingslokalene? Dette ting som, som vi kan samle inn data om, og vi kan analysere det for å gi et enda bedre tilbud til publikum. Vi kommer også til å jobbe med utprøving av ny teknologi. Hvordan kan vi identifisere nye og kommende teknologier? Og hvordan kan vi vurdere hvordan nytteverdien av den teknologien? Det kommer vi til å bruke DigiLab til aktivt. Og utvikling og bruk av systemer. Rett og slett hvilke systemer det vi allerede har? Hvilke utnyttede muligheter ligger I de systemene? Hvilke systemer trenger vi I årene fremover? Og hvordan kan alle disse systemene kobles sammen, så at vi får samlet dataene og tilgjengeliggjort disse. Og sist, teknologi I utstillinger. Hvordan kan vi utvikle museets holdning og kompetanse om hvordan vi skal bruke teknologi I utstillingene? Og hvordan kan vi utvikle konsepter og løsninger I samarbeid med de kunstfaglige ressursene? Hvordan kan vi berike museets utstillinger, opplevelser og formidling? Veldig bevisst valg. Når vi da får nye prosjektideer, enten fra egen virksomhet eller fra, fra andre museer, da kan vi kjøre det gjennom disse temaene, og så kan vi se hvordan kan dette prosjektet kobles til utprøving av ny teknologi? Hvordan kan dette prosjektet ha et forhold til datainnsamling og analyse? Når du begynner å kjøre det gjennom alle disse temaene, så blir plutselig prosjektet større, viktigere og får større impact. Litt mer om konkret rundt DigiLab. Den vil I hovedsak bestå av Nasjonalmuseets fast ansatte. Det vil være veldig tverrfaglig. Det vil trekke på ressurser fra de fleste avdelinger I virksomheten. Det at vi har en egen bemanning et veldig viktig poeng her, sånn at vi kan ha en kontinuitet. Vi ser jo andre eksempler fra utlandet hvor de har fått midler til et prosjekt, og etter at midlene brukt opp så dør prosjektet, og så har man egentlig ikke kommet så veldig mye lenger. Men dette jo en investering som vi, vi ønsker å ha I det lange løpet. Vi kommer til å trekke inn utvalgte ansatte, som da har kompetanse innenfor blant annet AV-utstyr, audiovisert utstyr, utstillingsdesign, webutvikling, database, programmeringskunnskap, foto, formidling, og selvfølgelig også det kunstfaglige med kuratorene, prosjektledere og utstillingsdesignere. Og vi kommer også til å trekke inn eksterne parter, etter behov, eller der det eksterne partene har en kompetanse som vi selv ikke har, og som vi trenger, også kommersielle. Noen kjennetegn ved DigiLab-prosjekter. Hvordan sørger vi for at prosjektene som skal inn I DigiLab de rette? Vi har satt opp noen karakteristika, for dette på mange måter en innovasjonshub. Det en tverrfaglig plattform der vi skal jobbe sammen og lage noe nytt som ikke gjort før. Så prosjektene må være krevende. Det må være noe innovativt. Det skal være en grad av nyskapning. Vi skal ikke kjøpe ferdige løsninger. Vi skal lage noe nytt eller samarbeide med leverandører som har en spesiell kompetanse. Prosjektene skal gi en ny innsikt om vårt publikum, adferden til publikum og behovene til publikum. Det skal ha et potensial for å tiltrekke et nytt publikum, samtidig som de ivaretar det publikum vi allerede har. Her det kanskje også spesielt viktig å tenke på nye generasjoner av kunstentusiaster, barn og unge. Det skal også være mulig gjennom de prosjektene å utlede det til produkter, noe som kan deles med andre institusjoner. Om det kompetanse, dokumentasjon, om det kildekode, rene produkter, det får vi se på, men det også noe som det legges opp til. Og det skal utvikle nye ferdigheter for virksomheten. Det skal fremme samarbeid på tvers av seksjoner og avdelinger. Tidligere så har en del digitale initiativer gjerne vært I de forskjellige avdelingene, nå skal vi samle det. Og det skal reflektere Nasjonalmuseets verdier. Så DigiLab det griper på mange måter inn I samfunnsoppdraget vårt om å forvalte og tilgjengeliggjøre vår nasjonale og internasjonale visuelle kunstarv
Og vi mener at det her en av de sterkeste virkemidlene vi kommer til å ha i årene fremover for å etterleve visjonen vår om å skape nye generasjoner av kunstentusiaster. Dette med samarbeidsmuligheter veldig viktig. Vi har jo samarbeid rundt det digitale fra tidligere. Vi har hatt i samarbeid med FutureBuilt, og der altså Munch-museet og Nye Deichmann inne. Dialogkonferanse om grønn IKT. Der har vi høstet mange, mange gode frukter. Vi har samarbeid med ungdomsskoler og videregående skoler også gjennom Kunstmuseums nettverket vårt. Landsdekkende program, unnskyld. Vi har allerede et etablert samarbeid med Munch-museet, som vi kommer til å fortsette med. Vi har samarbeid med Nasjonalbiblioteket, og det et samarbeid vi ønsker veldig sterkt at andre museer også kobler seg på. Før nyttår nå så kommer vi til å ha store deler av samlingene våre, om ikke alt, inn i det litt sånn poetisk, det digitale frølagret. Det det digitale sikringsmagasinet som Nasjonalbiblioteket har i Moirana. Der er vi på vei inn, og vi kommer til å jobbe med å lage en metode og en metodikk og dokumentasjon for hvordan man får dataene sine inn der. Det er klart, Nasjonalbiblioteket har en fantastisk tankegang rundt langtidsbevaring som ingen kommersielle leverandører er i nærheten av å matche. Vi kommer også til å jobbe med tilsvarende selskaper som Startup Labs, innovasjonshubber og tekniske fagmiljøer for å se hvordan kan vi bruke teknologien og teste ut teknologien i utstilling på nettet. Og vi kommer til å fortsette arbeidet med Sparebankstiftelsen. Det har vært en fantastisk bidragsyter som har gjort det her mulig. Og vi ser jo at denne ekstraordinære satsingen som vi nå får muliggjort, det vil gi store ringvirkninger både i det nye museet, men også forhåpentligvis for hele kultursektoren. Så en oppsummering, en vellykket satsing på Digilab og nye former for samarbeid med dere. Det kan utløse både et potensial og en begeistring og en aktualisering og først og fremst tilgjengeliggjøring av store mengder med informasjon som museene har samlet og digitalisert over mange, mange år. Det vil være ulike former for samarbeid. Det kan være ren erfaringsutveksling, det kan være samarbeidsprosjekter som vi ble enige om, det kan være å dele tekniske løsninger og kildekode, det kan være å dele datasettene. Det her ting vi må se på. Men hvordan går vi så videre med det her? I Nasjonalmuseet, vi planlegger da i januar en to-dagers konferanse for Kunstmuseumsnettverket. Her kommer det invitasjon til kunstmuseene om å være med. Dag 1 er informasjon. Vi kommer til å trekke inn eksterne som kan løfte blikket vårt og gi oss noen visjoner rundt det digitale. Dag 2 vil være intense workshops, hvor museene får frem hva utfordringene, mulighetene, samarbeidsmulighetene innenfor det digitale kommer til å bli kjempespennende. Og vi kan da også se om det er mulighet for å sette i gang arbeidet med samarbeidsprosjekter allerede i januar. Vi kommer til å fortsette å invitere en ny generasjon av kunstentusiaster inn i prosjektene. Mellomstasjonen kan kanskje også være en måte å prototype og teste ting på et publikum. Vi kommer også til å trekke de unge inn i de ulike ressursgruppene som vi har definert. Vi kommer til å fortsette å være en veldig aktiv bruker og påvirker hvordan vi utformer nye løsninger i bygget. Og vi kommer til å jobbe tett med dere i andre museer, andre kulturaktører, og også med kommersielle aktører som vi kan samarbeide med om å lage noe nytt og spennende. Så tidligere så sa jeg at det er et stort uforløst potensial i bruken vår av digital teknologi. Det krever at vi jobber målrettet, og at vi jobber sammen, og at vi har digitale visjoner, og vi må bygge kompetanse over tid. Det krever målrettet innsats. Så vi ønsker i hvert fall å bruke byggingen av nytt nasjonalmuseum, bruke det til noe positivt, og løfte sektorens digitale kompetanse. Og med støtten fra Sparebankstiftelsen DNB, så mener vi at vi nå har en plattform som gjør dette mulig. Og vi inviterer nå til et samarbeid, et bredt samarbeid om det digitale.
Og velkommen til seminaret i januar. Håper at mange, mange har anledning til å komme. Og en stor takk til alle dere som har møtt opp her i dag. Og jeg har satt av mye tid til spørsmål. Jeg kommer til å være her også etter frokostmøtet. Så jeg håper at det har vært verdifullt. Og at det har kanskje utløst noen nye tanker og ideer, spesielt rundt samarbeid i sektoren. Takk for meg. Kjør på. Veldig gjerne. Samling.nasjonalmuseet.no er det noe som heter. Det ligner på det jeg har sagt om, som heter Verksmuseet Studio. Verkstudio. Verkstudio. Bygget 30 000 kunstverk fra samlingen som er digitalt tilgjengeliggjort. Noen i sånn superhøyoppløsning. Alle med en såkalt Creative Commons-lisens som gjør at man kan laste ned til fritt, ikke kommersielt. Så det må dere bare ta i bort. Ingen spørsmål? Jeg har et spørsmål. Yes. Digilab. Ja. Det stod ikke noe om samarbeid med museer. Det kan være jeg ikke har fått denne bare. Andre museer, er det noen som har tenkt inn der? Eller som dere har lyst til å samarbeide med? Eller hvordan er det? Jeg tenker at i januar så får vi første muligheten. Det her er noe som er presentert veldig, veldig kort til Kunstmuseumsnettverket, men i januar så kommer vi til å presentere det her enda mer utførlig, og vi kommer til å da invitere museer som har gode ideer eller som har spesielle utfordringer til å sette i gang med samarbeidsprosjekter. Så det er ikke noen enkeltmuseer som vi allerede nå ser at vi kommer til å samarbeide med. Gode ideer kan komme fra hvor som helst, og hvilke museer som helst. Så jeg tenker fra januar så vil vi få mye større overblikk over hva slags utfordringer og muligheter vi ser for museet. Da kan vi kanskje takke for frokosten. 22. november, som også er en tirsdag, da er det tid for kunstene med løpningen i samtalen med Sabine-Mandelen, klokken 6. Så da er det hjertelig velkommen til klokken. Ellers så smør det som bare det, så ta med alle klærne og alle dere og fylle der. Jeg har et spørsmål. Jeg har det med å komme inn på spørsmålet. Om barneaktivitet er jeg veldig interessert. Jeg har 5 barnebarn. Og har dere noe på digitale som man kan gå i direkte og hente noe som man kan, som Birgit Oslo har kalender for barneaktiviteter? Skal dere ha noe sånn, eller ikke? Det er jo allerede en rekke aktiviteter for barn og unge. Ja, masse der. Men jeg spør om det nye prosjektet. Ja. Jeg tenker at det er et helt klart fokusområde. Ja, det står helt i kjernen av visjonen vår også om å skape nye generasjoner av kunstentusiaster. Klart, de barn og unge må involveres, og det å bruke det digitale er også noe som fremmer læring og interesse. Det står også i en del stortingsmeldinger eller stortingsproposisjoner fra Kunnskapsdepartementet, så det er et kjempefokus på. Så jeg håper også at andre museer har gode ideer om hvordan vi kan få det til. Vi kan arbeide selv i barna som har, for eksempel, far eller mor som en kunstner. Vi kan gå videre med det, hvis vi kan alle barna også. Men selv de som har allerede en impuls eller noe, sånn som kan utvikles videre. Ja, bra. Takk. Veldig bra. Jeg var nylig på nasjonalen med mine barnebarn som tegner der på tegnerommet. Ja. Og det er veldig, veldig fint finne utlevelse. Ja, det er veldig bra. Takk.